Hei sammen, velkommen tilbake til en ny video. I dag vil jeg veldig gjerne komme med noen tips til hvordan du kan gjøre garderoben din helt klar for et nytt år. Jeg vet jo allerede det sånn to uker inn I det nye året, men det fortsatt veldig lenge igjen. Så jeg merker selv at det på høy tid å rydde skikkelig I kleskapet. Og bare få ut det jeg ikke bruker, få en skikkelig, ja, få rensa opp skikkelig, rett og slett. Og det kommer til å ta tid her hjemme hos meg, det vet jeg. Men jeg nødt til å få gjort det. Så derfor tenkte jeg å komme med noen tips til dere. Også fordi jeg da har noen tips til meg selv når jeg nå skal gå I gang med det her denne uka her og neste uke. Og også noen tips til dere om dere også trenger å rense opp litt I garderoben. Først så kommer noen sånn, dette kan du droppe, dette kan du fjerne fra klesskapet ditt. Og så kommer noen tips på hvordan du liksom faktisk kan gjøre prosessen. Og jeg ikke noen sånn ekspert på det selv, men det her det jeg føler at fungerer best for min del. Så jeg håper dere liker videoen. Gi den gjerne en tommel opp om du gjør det, og om du har noen andre tips til hvordan decluttere eller rydde opp I garderoben på best mulig måte, og rydde opp hjemme generelt, så legg det gjerne igjen under. Husk også å abonner på kanalen min dersom du ny her. Der får du en liten notifikasjon hver gang det kommer en ny video, og hvis du vil se mer av sånne her type videoer, og reiser, og ja, hauls, og antrekkstips og sånne ting, så abonner gjerne på kanalen min, så får du mer av det. Men det første du kan kvitte deg med I garderoben din, for små plagg og plagg som ødelagte, eller brukt opp, eller hva man kan kalle det. For små plagg det ikke noe vits å ha I skapet. Jeg må selv gå gjennom mine og prøve liksom gamle ting for å se at ting passer lenger. Det veldig fint å ha som mål å kanskje skulle passe inn I plagg igjen, men let's face it, det ikke så alt for ofte det skjer. Jeg må si det til meg selv at når en ting ikke passer nå, så det ikke sikkert det kommer til å passe om et halvt år, eller et år, eller tre år. Og uansett om den passer om tre år, så det ikke sikkert det et plagg jeg vil ha på om tre år. Så kast det du ikke passer, det som for smått, og kvitt deg med oppbrukte plagg. Ikke kast forresten. Miljø her. Gi det til Fretex, det som ser bra ut. Selg det på Theis eller andre steder hvis du føler at det har en verdi. For andre, sånn sett. Eller så kaster du det selvfølgelig, eller til gjenvinning heter det vel. Sånn så det kan bli brukt igjen. Men kvitt deg med for små plagg, og kvitt deg med plagg som hullete, slitt, vasket hjel på heien. Nummer to, litt på samme egentlig banen. Gå gjennom undertøy, pysjer, treningstøy, sokker, strømpebukser, alle sånne andre ting på en måte. Gå gjennom det, kast gammelt, kast det du ikke bruker lenger, kast det som slitt. Kvitt deg med sånne ting, fordi det ikke noe vits å ha liggende bak I skuffen en truse som du brukte for hver dag, omtrent, eller hele tiden da, for liksom fire år siden, men ikke har brukt siden. Den kan du kvitte deg med. Den sikkert brukt ferdig. Kvitt deg med BH-er som for små, gammelt undertøy, gamle pysjer som på en måte hullete, slitte, det alltid deilig å føle seg litt fresh, selv om man har på seg kosetøy eller pysjer og sånne ting. Og da hjelper det ikke å gå rundt I en kjempegammel slitt pysj. Da det litt deilig å ha noe som har god kvalitet, som litt nytt og sånne ting. Så kvitt deg med alt det gamle. En annen ting du kan kvitte deg med trender som du plukket opp I 2018, som du ser at du ikke kommer til å bruke mer I 2019. Trender jo veldig sånn blaff. Det ting som kommer, som du bruker kanskje på helt dilla på I tre måneder, I hvert fall for min del det sånn. For fullstendig dilla på I tre måneder, og så bruker du det aldri igjen. Med mindre det kommer veldig sterkt tilbake gjennom 15 år, men da kommer det som regel nye high street produkter. Så kvitt deg med 2018-trender som du ser at du nå begynner å bli lei, som du kommer til å på en måte ikke bruke igjen. Selg det, gi det bort. Ja. Vil dere forresten se en video med 2018-trender som jeg kommer til å droppe for dette året, og trender for 2019? Om dere vil se det, så kommenter gjerne under, så skal jeg få lage en sånn video ganske snart til dere. Det dere burde beholde I stedet for, klassiske plagg. Enkle gensere, bukser, ting du kan ha, layere, altså ting som du vet at du kommer til å bruke år etter år, sesong etter sesong, som du vet at du ikke kommer til å gå lei, det beholder du I kleskapet. En annen ting som man absolutt kan selge, designplagg, sko, vesker, tilbehør, som du ikke lenger bruker. Jeg har for eksempel denne her, ute for salg, min rosa clutch fra Loewe. Selv om jeg ting ute for salg, så kan jeg være sånn at jeg bruker det, for det fortsatt mitt, så det ikke noe problem å bruke det flere ganger. Men jeg har ikke brukt den her på sikkert to år. Det ikke noe vits I at den står I mitt skap, og bare samler støv. Den veldig fin. Jeg synes den super, super fin, men
Jeg blir bare aldri å bruke den, og da det ikke nyttig at den blir stående. Jeg har også flere andre ting ute på Theis, av designervesker og sko. Så kvitt deg med det du ikke bruker lenger. Det har garantert, det kan garantert komme til et hjem hvor det blir mye mer brukt, og hvor faktisk den verdien, ja, hvor den faktisk får verdi for hva den koster da, fordi det ikke så nyttig at den står og støver bort på hylla. Da det bedre at du kjøper det noe annet. Eller spare pengene noe helt annet. En annen ting man kan kaste, gammelt billig tilbehør som solbriller, øredobber, smykker. Altså det så mye rimelige ting i kjedebutikkene som man på en måte som trender og som ting som veldig kule akkurat der og da, som man på en måte kjøper og det blir fort slitt og det blir kanskje fort ødelagt og man blir kanskje fort lei, så det på en måte ting du kan kvitte deg med. Jeg for eksempel kjenner at de røde solbrillene her, de superkule. Men det var en greie i sommer. Jeg liker fortsatt de smale solbrillene, men bare ikke i liksom rød med sånn sølvglass. Så, sånn som det her er noe jeg kommer til å kvitte meg med nå. Det ikke noe vits å ha det liggende, fordi de her kommer jeg nok aldri til å bruke igjen. På like linje med de her for eksempel. De her duskeøredobbene fra Sara. De supersøte. Men jeg vet bare at akkurat nå så det ikke sånne her øredobber jeg bruker, og jeg vil vel ikke tro at de pelsdottene noe jeg kommer til å bruke med det første igjen. Så det også ting man kan gi bort. Eller, ja, kvitte seg med. Jeg kommer nok til å gi det til Fretex, for jeg liksom ikke slitt på noen måte. Men sånne ting, gammelt, billig, ja, smykker som du kjøpte for å bruke, liksom. Noen få ganger, det kan du fint kvitte dem. Og heller investere i litt mer tidløse ting, som du vet du kommer til å bruke over lengre tid. En siste ting før jeg går over på tipsene til hvordan du kan rydde i garderoben, at man kan kvitte seg med plagg som du føler at ikke deg og ikke din stil. Man forandrer jo stil veldig ofte. Jeg har hatt veldig mange forskjellige stiler opp gjennom årene, uten tvil. Så jeg har jo plagg i skapet fra den tiden hvor jeg hadde en litt annen type stil, og jeg vet jo veldig godt nå hva jeg liker. Det endrer seg selvfølgelig litt etter sesong og sånne ting, men jeg vet veldig godt hva jeg liker, og det veldig mange plagg som jeg synes veldig kule på andre, som jeg virkelig har lyst til å bruke selv. Men når jeg tar det på meg, så bare funker det ikke. Jeg bare føler meg ikke vel, føler ikke at jeg klarer å style det som jeg vil, jeg føler meg ikke som meg. Og de plaggene, man skal til en viss grad utfordre seg selv og prøve nye ting, det jeg helt for, og det gjør jeg absolutt. Men til en viss grad så det ikke vits i å ha de tingene i skapet som du ikke føler deg vel i, for du skal jo føle deg vel i det du går i fra dag til dag. Så kvitt deg med de tingene du ikke synes passer deg og din stil, selv om du synes plaggene kjempefine i seg selv. Det ikke noe vits å ha dem, for du kommer nok aldri til å bruke dem igjen. Så selg dem, lide bort. Og nå kommer tipsene til hvordan du enkelt kan rydde på garderoben. Eller enkelt, det kommer helt an på hvor mye du har. Jeg for min del kjenner at dette kommer til å ta lang tid, og det sitter veldig langt inn å starte. Men jeg må bare få gjort det, for at hodet mitt eksploderer snart, fordi det så rotet der inne. Og så mye. Så man må bare starte et sted. Start med å ta ut alt av klesskapet. Det nummer én. Få det ut av skapet, det nytter ikke å stå liksom ble i det, og se, vil jeg ha den, vil jeg ikke ha den. Det nytter ikke å stå og grave i skuffene og plukke ut det du ikke vil ha. Dra det ut, gå gjennom, ta opp hver ting og se på det. Og putt tilbake det du vil ha. Sorter gjennom, legg i en haug det du vil gi til Fretex, legg i en haug det du vil selge, legg i en haug det du vil gi til venner og familie, og så legger du i en haug det du føler at på en måte er for slitt å gi til noen, men som bare bør gå til liksom, gjenvinning. Om det noe du usikker på, så prøv det på. Prøv å style med et antrekk. Kanskje heng det på en egen hylle hvor du har plagg som du har lyst til å prøve å style og bruke en dag, for å se om du føler deg vel eller ikke. Om du ikke føler deg vel med det, så gir du det videre. Om du føler at du liksom, det her var fint, så beholder du det i skapet. Men gi det en sånn liten prøvetid hvis det noe du veldig usikker på, og prøv det på for å se om det faktisk passer enda. Ja, tilbake til den igjen. Kvitt deg med det som ikke passer. Det ikke noe vits å ha hengende i skapet. Så, det ikke deg? Dropp det. Har du ikke brukt det på over et år? Dropp det. Det ikke noe vits å ha det. Du trenger det ikke i skapet. Jeg vet at jeg kan sitte her og si det veldig lett, fordi jeg har ekstremt mye klær i skapet, og jeg veldig, veldig heldig og får plukke veldig mye nye plagg hver måned. Men du trenger ikke å ha plagg i skapet som du ikke har brukt på lenge, og du trenger ikke å ha plagg i skapet som du føler ikke er deg, og du trenger ikke å ha plagg i skapet som slitt eller brukt opp. Det var noen av mine tips for hvordan du kan rydde opp klesskapet. Om dere vil være med å rydde opp i skap og skuffer, så gi gjerne beskjed om det også. Så nå det to videoer jeg har som jeg lurer på om dere vil være med på. Det 2018-trender jeg dropper, og 2019-trender jeg ser. Og det bli med å rydde i klesskapet.
Er det videoer dere vil se, eller er det ikke? Kommenter gjerne under. Så jeg håper du plukket opp noen gode tips til å rydde opp I ditt klesskap, og at skapet ditt da får en helt ny og fresh start til 2019. Det alltid veldig deilig, og det alltid rom for litt nytt inn. Så håper jeg du likte videoen. Tusen, tusen takk for at du så på. Husk å abonner på 3 videoer under uken, og så ser jeg deg I min neste video. Ha det!